igjen, karer. Det er møte for voldelig ungdom. Så det er det vi skal snakke om i dag. Drikker du ingefærøl, eller, Trond? Ja, jeg gjør det. Det ser veldig godt. Kan ikke jeg smake det på den da, Trond? Nei. Men Trond, det kan enda bli voldelig hvis vi ikke får den ingefærølen da. Jeg vil gjerne ha ingefærøl, jeg. Altså, du har jo masse, du kan jo dele med oss også. Du trenger ikke å være så egoistisk. Jo. Nei. Jo. Du må jo dele med oss andre, Trond. Kan du kjøpe din egen, din gjøk? Jeg har vært der i 2 sekunder, og jeg begynner allerede å bli ganske irritert på deg. Blir ikke det ikke andre det også? Jo. Jo. Ta i meg litt av den ingefærølen da. Har du lyst på ingefærølen? Kom og ta den da. Ok, da tar vi og fortsetter i timen.